Ska ju vara också brännbart. Det första fyr. Så kul som den tog fyr. Jag tror att man har en ganska hög temperatur för att få fyr på.
ser det som så kallt flammepunkt der. Jeg ser flammen nok. Kan ikke se at det tog fyr i noen måte. Så man må vel opp i en ganske høy temperatur for å få de visse produktene her til å ta fyr. Det er lite væske der. Det kan gå litt nærmere så kan man vise. Her ser du. Jeg skal ha mer væske i hvert av de bakerste t-lysholderne, hver av dem, og så skal jeg sette ned en veke i dem, så skal vi se etterpå. Ser at det kommer en del røyk ut. Vanskelig å si om det kommer fra diesel eller fra bomullstråd. Ser du at det er en god del røyk som kommer opp her, men når veken er brent opp, så blir ja, vi får se, vente litt og se på solsikker. Med det blotte øyet så er det ingen som helst sotdannelse i flammen i det hele tatt. Nå skal vi se. Kunne si at det var et meget vellykket.